Den blir så ofte at vi forsøker henne. Hvis vi alle er blitt så kjent. Ja, det er så synd det der. Altså, det er ikke akkurat lykkelig alle sine dager når man ikke får møtt sine beste venninner. Nei. Men dere, hvordan går det egentlig med dere alle? Jo da, det går bare bra med hver beste. Han er litt usynlig. Nå er vi veldig fransk med. Ja. Jenta, for å være ærlig, så går det ikke så bra med meg. Ektemannen min drar på stadig lengre og lengre reiser, som han liker å kalle kongelig. Og etterpå så nekter han å fortelle noe om det. Hva? Jeg prøver ikke slåss med det. Mannen min tar oss på sånne business-reiser. For ærlig, prøver de reiser når noen med jobben å gjøre. Seriøst, dere. Det er akkurat det som skjer med meg og prinsen. Altså, han kan være borte i selv. Hva du sa han het? Mannen min der. Han heter prinsen. De jævla hore! Hæ? Prinsen er min. Nei, for prinsen. Prinsen er faktisk min ektemann. Han er min. Behind.